Ja. Ja. Hva skjer da? Du har noe der. Velkommen til Sondre og Paps. Paps. Yes. I dag spiller vi Agario igjen. Det var jævla gøy faktisk. Det var innmari morsomt. Så da kjører vi i gang. Vi spåner, nå spåner jeg i par og 20. Ja, hallo. Hei, Marne. Er du der enda? Du glemte å slå på... Nei, jeg ser ikke massen din, nei. Ok, greit. Nå spåner jeg i 30. Betyr det at Facebooken henger med deg, eller? Ja, jeg spåner meg 42. Ja. Så hvis du kjører Agario, ok, den fikk du. Ja. Hvis du da logger inn med Facebook, så har du får du da respawner i mye større enn vanlig. Åh, du, så stille. Nei, jeg vil ha disse her idiotene der, ja. Sånn, ja, jeg fikk en da. Nei, du bare stå stille. Ja. Du, det er bare bobler og pakker som det er i boblebad, jo. Ja, men bare stå. Gi meg. Vent da. Ja, men her er... Du, gi meg. Ja, jeg skal gi deg. Så jævla mye. Spis da, sånn. Spis og god mat. Du, bare stå rett til siden av meg. Ja. Sånn. Nå trenger vi og i midten. Ja, sånn det. Og paps. Ja, det er jo det var immere morsomt du gjør. Tar du og gi meg litt mer, eller sånn, ja. Bra, skal vi se. Skal vi... Få oss opp på en par 300, og så begynne å jakte litt, eller? Hvor er det du gikk nå? Opp? Åh, da var det mye mat. Er det nok for both of us? Hvor er du nå? Hvor ble du da? Åh, nei. Shit. Da er du. Du løper, eller? Ja, tar det. Ta den bakste. Bakste, da kjører du bakste. Du kan... Nei, ikke gå på. Skal du ha litt av meg, eller? Ja. Ok. Åh, shit. Åh, nei. Ikke prøv da. Ja, jeg kan kanskje... Nei. Oi, hjelpes meg. Da. Det var nesten. Tenk hvis jeg hadde klart å ta den med meg, da hadde jeg bare... Opps, han hadde bare respawnet vi rett på. Da hadde jeg bare tatt og... shit, her var det store... Og de der må i teamet, Drago, og de er altså på første og andre plass. Er det rosa eller lilla? Ja, det er rosa. Vi har satt på dark skin, som er litt kult. Det er litt mørkere, litt bra. Hvis dere lurer på hvordan man setter det på, kan jeg vise etterpå? Ja, det kan vi vise etterpå. Og her er det... Jeg var ikke stor nok til å kunne splittes for å ta de. Så skal vi se. Jeg tror jeg beveger meg nedover til venstre, høyre hjørne. Nei! Hvor er du? Hex. Shit, hex. Hva da? Skal vi se... Ja, han brukte opp all massa di på det, du. Hva er han gjør for noe? Han brukte opp all massa si på å skyte ut sånne der. Men såpass. Virus. Greit. Nei, du, hva skal han si? Skal vi prøve å... shit, her var det mye kaos, altså. Men jeg kunne ikke være stor nok til å ta den, da. Skal vi se... Times is guy. Sånn, da ble jeg litt større der. Og han prøvde å splitte seg, men det klarte han ikke. Se der. Der, så bra. Nei! I all verdens navn skulle du sett til å gjøre. Akkurat. Skal vi se. Nei, jeg tar og respawner meg. Her har vi da den dark team som man kan krysse ut. Da får man svart skjerm. Her kan man krysse ut show mass. Det betyr at man da ser massen sin, og nå ser at jeg respawner i 24. Han der irriterer meg. Ja, men da tar vi en, skal vi se. Nå skal jeg bare spise meg opp til en par runder her, og så kommer jeg. Hvor er du igjen da? Du er i høyre venstre side. Kom igjen nå. Skal vi se... hva er det som var han kødderen med deg, eller hva? Ja, men han bare er der inne. Han bare er der inne, ja. Han tør ikke å gjøre noe. Nei, men kan ikke du bare ta han da? Det er litt vanskelig. Ja, men da kommer jeg over han da, vet du. Kommer jeg over han, skal vi se. Du er smart da. Ja, nå har ikke jeg lyst på deg lenger. Nei, ja, så langt kom jeg, skal vi se. Jeg tenkte bare at jeg skulle opp og hjelpe deg, men så glemte jeg å passe meg for å finne. Her var det så mye mat, Sondre. Jeg må slutte. Gå opp. Jeg må bare passe meg for han her gjøken her først. Jeg må løpe litt zigzag, så ikke han får skitse her da. Her, ja, faen, takk skal du ha. Nei, men kom opp. Nei, vent da, jeg skal bare... her er det teamer overalt. Jeg starter litt masse derfra.
Her var det mye teaming. Det er to team som er av Tina der nede. De skal vi ta. Det er jo ikke rart at to team teamer. To team teamer. Skal vi se. Nei, shit. Nei. Å, jeg så du døde. Det gjorde du, eller? Var jeg sår meg? Ja. Og der har jeg en BO-tryne. BO-tryne etter meg. Bare ikke splitt deg og spis meg. Det er... Spis hele Sondre. Han er mye større og federe enn meg. Er ikke det sånn der bukkende bruse... Se her, her er de altså etter meg, vet du. Skjønner de ikke det at de har med voksne å gjøre her? Ærlig talt. Det var slemt å spise voksne. Da, jeg skulle vært litt større, altså. Det var slemt å slå voksne. Det er jo slemt, det er slemt å slå voksne. Det er vel slemt å slå barn, har jeg hørt. Det er vel slemt å slå i det hele tatt. Ja, det er det. Skal vi se. Skulle ønske jeg bare var bittelitt. Der kommer han der BH-duden igjen. Skal vi se. Å, her regner det. Nobby. Skal vi se. Hvor er du er sånn cirka henne? Jeg er sånn cirka ved Adrian. Ok, her regner det. Å, shit, ass. Sånne botter. Hvis man er... Masse spise. Der er du. Jeg må bare komme meg rundt han idioten der. Hjelper du meg? Ja, jeg skal hjelpe deg. Der, spis halve meg. Nei, så fikk han! Hva i helvete er det du holder på med, Adrian? Det der var jo... Rull. Du vet at det var immari dårlig gjort, eller? Og bare... Nei! Å. Det var dårlig gjort. Ja, det var dårlig. Men det er en sånn kjempe bak deg, altså. Ja, kom. Ja, jeg kommer nedover. Og gjør det jeg driver med. Å, så bra, Sondre. Ta. Ja, jeg tar. Nei, så tok den oss begge. Er det lov å ta Sondre og Paps i et jafs? Ja, han kunne hette Åg. Ja, han kunne hette Åg, så da hadde det vært greit. Men når han ikke hette det, da har han ikke lov. Altså, det er utskrevne regler i Agaro. Hvis du går inn på spillereglene i Agaro, så står det det er ikke lov å spise både Sondre og Paps i et jafs, altså. Uten å hette Åg. Ja, uten å hette Åg. Så han Adrian, han skal vi hevne oss på. Nei, vi er jo ikke hevngjerrige, Sondre. Jo, jeg gav jo ære. Vi skal bare... shit, så klarte jeg bomme på en autobot. Sondre kalte dette for botti, som bare dalte ned fra himmelen. Der kommer det en til, den fikk jeg, så bra. Ja, men da måtte jo dette her... hallo! Ja, hammer ned. Skal vi se... Skal vi se hva... Du hjelper meg. Ja, jeg skal hjelpe deg. Men ikke sånn som i stad. Nei, hva skjer da? Ok, gud. Jeg kommer oppe. Ja, kom opp. Jeg er her oppe og feeder. Jeg er ikke større enn 60. Dette er jo nesten litt flaut. Nå bruker jeg ikke Agario Mods lenger. Neida, men her var det for mye mat. Jeg skal prøve å bli så stor som mulig her. Nobby, du spiste meg i stad. Uten å hette Åg. Nei, så bommer jeg. Du, hvor er du nå? Du, jeg er her hvor jeg var i sted. Jeg sitter og spiser og spiser og spiser og spiser. Gå opp i venstre hjørne. Ja, jeg er... Du, vi må slutte å campe, altså. Campe? Ja. Hva da? Bare på samme sted hele tiden. Jeg er ikke på samme sted hele tiden. Her er det teaming. Teaming. Øvre venstre hjørne. Ja, det er jeg. Jeg var egentlig det jeg prøvde på. Du må splitte det andre vei. Ja, men jeg tror ikke jeg gidder å skytte oss her bare i det. Sør det. Ja, men du er snill, men jeg vil egentlig ikke teame noen andre. Ja, kan ikke du bare teame litt med han, og så får jeg litt masse, så ditchen da. Men, ja. Shit. Han der ZF-en der, hvem er det han teamer med? Få se, du teamer. Skal jeg faen meg ha litt av masse av det? Nei! Jeg ble litt for ivrig. Hva skjedde da? Han var snill. Skal vi se... Finido, Dido? Nei, så var jeg alt for liten. Vi er friends. Nei, ingen, vi har friends. Ah. Ok, hvor er du her nå? Jeg føler på en måte at jeg er litt ute og kjører jeg nå, altså. Skal vi se. Nei, du, nå må vi konsentrere oss litt og få litt teamwork her, sånn. Ok, 500, men jeg er litt kjørt da. Du, kom opp til hjørnet mitt, du. Ja, her kommer jeg opp. Jeg må bare få i meg litt mat på veien. Og jeg må farme litt, ja. Greit. Det er en veldig stor gul den under deg. Ja, men
Sånn, det er mye. Jeg er egentlig litt redd for å være stor. Ja, ok. Her var det en kjempeoransjen også. Hva tror du med? Jeg prøver å ta den der idioten her. Fange de hova. Skal vi se, her kommer det, kommer bare sånn dalende ned hele tiden. Du kan få fra meg, du. Ja, greit, greit. Jeg kommer dronninga i Brasil. Brasil. Se her. Det er mat for meg, vet du. Ja, det er det. Du, kom litt nærmere meg. Hva er det du driver med? Ja, jeg tror jeg driter meg litt ut. Han Adrian, han har jeg fått... Hvor er du her? Har du stikkel nå? Nei, jeg camper egentlig. Du camper? Nå er jeg helt inne i siden der, og så er jeg oppover. Greit. Der er... Ops. Der er... Hvordan får man sånne greier? Jeg er så innmari dårlig at det er nesten helt flaut. Skal vi se, nå lurte jeg alle sammen. Kommer du opp? Ja, jeg kommer. Jeg skal bare ta disse. Tror du det hadde vært gøy å lage en video på Gardu og Flautserver? Nei. At jeg spiller mot botter? Nei, jeg vet ikke det sånn, altså. Er det så innmari gøy? Du styrer jo alle, kontrollerer jo alle. Ja. Hvis jeg først blir lei av å tape det Gardu online, ja. Da går jeg inn på Flautserveren min, ja. Og... Ja, gidder jeg rett og slett ikke mer. Nå er jeg helt øverst i taket. Her var det innmari masse. Må jeg ete litt her. Du, det er meg. Sånn, ja, jeg vet det. Jeg vet det. Jeg vet det hvor... Shit. Du, bare pass deg. Ja, pass meg. Sånn, da. Det var bra. Og der hengte min seg opp. Det... Ja, jeg tror alle hengte seg opp. Eller så var det internett, tror jeg. Ta han da. Ja, men... Jeg er i to. Ja, jeg vet det. Du må feede meg da. Jeg gjør det, men du går liksom... Nei, gå dit! Hvilken dit? Dit? Skal jeg ta den med lille? Sånn. Ja. Da er det greit. Ja, det tok lang tid før du skjønte. Hva er det du driver med? Nei, jeg feeder deg. Det var ikke noe du skal ha. Så der. Disse her tar vi. De tar vi. Åh. Feed meg. Åh, du må feed meg. Nei, shit. Nei, fy faen, hvor er jeg... Jeg lever meg inn i spillet. Det gjør jeg jo. Hvor er det du skjøyt den massa henne? Du må skjøyte den på meg da. Oi. Du er bare sløs med massa her. Nå kommer disse. Se her. Nei! Jeg sa ikke det høyt. Gjorde jeg det? Jeg tenkte bare inn i hodet mitt. Jeg er level 29. Hvor mye spawner jeg med? Jeg spawner 42. Du, jeg var plutselig 80. Nå var jeg på et sekund. Ja, så... Ok, vi må begynne å... Ja, men det, nå har vi noe... Vi er verdens verste team. Ja, vi er det altså. Men vi må jo trene oss oppå da. Ja, men... Det er jo første gang Papsen spiller sånn her. Nei, det er jo det vi finner. Men vi finner hverandre etter hvert. Ja, det er så mye snadder å hente her. Pappa, ja. Vi finner hverandre etterpå. Ja. Bare sånn random. Vi finner random. Det er mye beregning i neste spill, altså. Det er det. Så det... Det er jo ikke mange folk som... Ok, greit. Det er ikke liksom mange botter, da, liksom. Greit. Jeg bare ser... Hva er den der, da? Skal ikke han... Today. It's raining Agaru helpers, til du? Ja. Agaru helper, da... Oh, nei. Oh, hvor er du æren av? Hvor er du liksom beveger deg igjen? Ja. Nei, shit, jeg skal ikke bombe på han. Ja, da har jeg fire deler. Nei! Cirka 100. Det er så slemme folk. Så, ok, bare... Du? Døde du, eller? Nei. Shit, det gjorde jeg i hvert fall. Er vi på samme enda, eller? Nei, nå er vi dette ut igjen. Hæ? Begge to datt ut. Er vi på samme? Da kjører vi samme taktikk. Men vi er ikke på samme, sånn det. Nei, vi må... Da må vi stoppe. Y.
I party, og så må vi ta... Agar, jo. Og så må vi bare party, create, og så skriver du noe på. Join, og du har hashtag. Dette her er gøy, altså. Hashtag. Hashtag GLF38. Ja. 38. Da kjører vi inn joiner der, og så er vi på Sandra. Er Giovi øverst? Jeg heter Sandra, så er jeg med. Ja, det kan du gjøre. Mitt bedre navn. Ikke sant. Er det Giovi Show som er øverst, eller? Ja. Det er det, vet du. Se her, nå er det noen som driver teamen her. Så driver jeg og stærler... Åh. Jeg er midt inne i et sånn svært digertim her, altså. Åh, jeg slår akkurat unna, heldigvis. Med 51 masse i behold. Der er det mye bobling, skal vi se. Vi er på samme, yes. Ja. Åh. Ja, ja, ja. Fy søren, vi kommer til å sitte opp hele natta, vet du, og game med Agario. Ja. 72, da kan jeg spørre... Jeg har liksom finnet ut rare ting i Agario, liksom når jeg blir splittig av denne grønne greiene, viruset, liksom det her. Nei, jeg prøvde å splitte den, men det klarte jeg ikke, jeg hadde ikke nok masse. Hva sa du at, ja? Jeg sjekker når jeg blir splittet av denne her, det er når jeg har 136, okay. Eller 4 masse. Av viruset? Ja. Så du blir splittet av viruset når du har 134? Masse. Hvis du går inne da. Shit, der kommer det noen... Du? Ja. Rainbow Dasher? Ja! Kjenner du Rainbow Dasher? Nei. Hvis, jeg hadde bare lyst på masse hans. Ah, ja, sånn ja. Den ga meg det til meg til. Skal vi se. Nå beveger jeg meg oppover egentlig. Alfa. Alfa Fred. Alfa Fred, er han i team eller? Nei. Jeg tenkte, jeg sa team, men jeg mente leaderboard. Yes. Nei, han var ikke det. Det er liksom sånne store som splitter seg med ja. Folk på team masse. Ja, det er litt sånn bortkastet, føler jeg. Ja, det er litt sånn slemt, vil jeg si. Ja. Liksom, nettopp som man da, dette er første gang jeg spiller Agar. Ja. Ikke sant? Ja, blir spist med en gang, stakkars. Gi noobs av en sjans, tenker nå jeg. Det har vært mye mat. Det verste er at vi faktisk gjør det selv, da. Ja, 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 ja. Men vi er så små at det er greit, liksom. Ikke sant? Jeg er jo bare på 200 masse. Jeg har vel ikke vært over 1000 enda, men jeg skal... Jeg tror jeg var på 1000 enda. Søren meg blir større. Nei, jeg får jeg bestående med det. Ja, du ja. Du var jo oppe av leaderboard. Det synes vi datt ut av mappet. Skal vi se... Du, det var veldig smart da, han kommer til å splitte seg. Ja, det får han bare gjøre, men da sitter jeg og bare surrer rundt. Obama tørte ikke å prøve seg på papsen. Datt du ut? Nei. Ok. Nei. Twang, skal vi se. Jeg vil ikke bli drept. Nei, du, nå må vi ta og samle kreftene her, og så må vi ta og finne ut av... Snart har jeg dødd så mange ganger at det er tid for private server. Ja, sånn dere koser seg litt med private serveren. Der kan han programmere akkurat hva han vil. Takk for det, Stalin. Skal vi se... Sånn, ja, takk, takk. Hva var det for noe? Han bare splittet seg selv inni meg, så jeg ble større, men det er greit. Ja, først da ga jo video. Ja. Da... tok jeg jo han der blåfyren. Ja. Eller han der, nei, blåfyren, det er jo 500 blåfyrer her da. Ja. Ja, ja. Jeg liksom, ja, da tok jeg han der blåfyren. Og så, eller. Ja, hva skal du frem til nå? Nå er jeg immer spent. Ja, jeg vet hva jeg snakker om, men jeg vet ikke om dere... Nei, du... ja, dere vet hva jeg snakker om. Nei, jeg vet ikke. Skal vi se, jeg må bare passe meg litt av meg nå, siden jeg har så mange fragmenter. Fragmenter? Ja, fragmenter er jo... Nå har jeg 4 fragmenter, kalles det. Men er det noen av dere som vet hvordan man utvider mappet på private server? Ja, det hadde vært interessant å vite. På en privatserver, hva er koden for å utvide mappet, sånn som vi gjør sånn og sånn?
Nei, med muspekeren. Nei, ikke sånn. Nei, nei, men er ikke det? Utvide mappet, at mappet blir større. Å ja, mappet blir fysisk større, ja. Liksom, mappet er sånn, og så blir sånn. Sånn. Blir sånn. Sånn. Å, nei! Hjelpes meg, ja. Ok, ok, ok. Å, takk for den. Åh, du måtte gjøre det, da. Skal vi se, ja. Jeg er bare fyrt på 300, masse så mye. Du, nå er jeg oppe i 500 her, lett. Vi er noobs. Vi er noobs, altså. Vi er og blir noobs i Agaro. Det er mange som er dyktige her. Men han skal bli spist. Det var litt dumt. Ok, greit, samme det. Nå er jeg snart på grensa at jeg begynner å spille private server, altså. Ja. Sånn, skal vi se. Nå ble jeg litt spist opp her. Nå kommer en svær en under her. Men, samme det. Da skal vi ta og joine. Skal vi gå oppover i skjermen og så prøve å finne på noe teamings. Du går nedover. Ja, da går jeg nedover også. Høyre. Da går jeg bort litt. Det passer bra, for det har vært mye mat. Ta med meg det jeg kan få med meg i bukselommer og jakkelommer. Der var det en som jeg ikke har så innmari lyst til å møte på. Skal vi se... Skal vi ta han da? Bare ta... Den kan du splitte deg på. Ja, men jeg er vel så langt unna, eller? Disse kan jeg i hvert fall ta. Å, kom igjen da. Nei, å, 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 shit, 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 shit. Det var en gang du faktisk kunne splitte deg. Ja, jeg vet det. Sikkert, altså. Men da er vi... Du er nede i hjørnet, eller? Nei, ikke enda. Bukser, bukser. Bukser? Bukser, vi tar bukser. Skal vi se. Da er jeg helt nede, og du er helt i høyre hjørne. Snart. Mm. Da tar jeg og etter litt her. Skal vi se, han er idioten der, da. Oh, shit. Skal de da teamåpen mot meg? Yes, da er jeg tilbake på 25 respawn. Jeg skjønner ikke hvordan de får team så fort. Ja, nei, men ikke sant. Det er jo bare å... Ja, splitt deg en gang til. Nås. Å, oh, shit. Nå følte jeg meg på skjermen. Ah! Ja. Da er du ute av dansen nå. Ja, nå er jeg ute av... Nå er det en private tid. Nå er det... Det er på grensa. Ja, er det. Men nå det snakker vi ikke noe mer om den private serveren. Og så tar vi og prøver å få til en samarbeid der, sånn dere. Får jeg? Ja, jeg døde da. Ja, men kan ikke du bare... Komme ned i dette hjørnet vi snakker om hele tiden. Og sønn, ja. Man kødder ikke med sønn, liksom. Sønn? Sønn, sol. Skal vi se... Da var det en som bare spiste meg fra lang avstand. Det var irriterende. Nei, hva skal han si, ja? Junko prøver å yppe seg med meg, men det skulle han aldri ha gjort. For han bare spiste jeg lett opp. Og du, hva er det du prøver opp på? Han ville jo bli spist da. Ja, han ville bli spist. Han hadde ikke lyst til å game noe mer. Og der holder jeg på virkelig å bli spist. Men papsen kommer seg ut av det. Det gjør han. Og dere er så store at dere går så tregt. Du! Hvor er det? Nå går jeg opp, ja, sånn det. Men jeg går ned. Ja, ok. Hvor er det du går ned denne? Og det var noe som teamer som slukte meg. Nei, du, dette begynner å bli kjedelig. At vi ikke klarer å komme oss over 1000 og få startet et ordentlig samarbeid der, altså. Ja, men det er så mange som teamer. Ja, veldig mye. Det er veldig rotet dette her, altså. Ok, du er nede. Team heller på team. Mode team. Mm-mm. Jeg tror hvis du skal begynne å belære hele verden hvordan du skal spille Agario, så har du en jobb foran deg, sånn eller? Ja, men det er en mode som heter Teams. Yes, men skal vi se, da er jeg snart nede. Jeg er i hvert fall helt ute i venstre skjermbilde. Ja, jeg kommer ned. Nå er jeg helt nede i hjørnet, ja nå. Du! Jeg er ikke sånn som... Åh, så immari... Nei, åh, shit, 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 shit. Det er noen som bare teamer hele tiden, dette er litt irriterende. Men det er vel fordi at vi er bra nok, da? Vi kan jo ikke skryte på oss noe annet. Messi? Ja, Messi, hallo. Da kommer jeg tilbake til fotballarenaen, skal vi se. hallo. Ok. Skal vi leke? Du går nedover til venstre hjørne. Skal vi leke
Soddre som fanger seg på like. Ja, ah, du er ganske svær. Oi, shit, da var det noe som var himmelig store. Nei, historie. Vi tar deg. Du er fanget. Okay, du er min fange. Du er min så fanget. Da var det noen som timer. Det er noen som timer rett over deg, sånnere. Ok, den tok du bra. Da var det en som lå og sov. Sov? Ja, han sov stille han sikkert. Nei, du, nå dette irriterer meg. Men ok, greit. Da... Du er fremdeles der nede, eller? Jeg har ikke kommet ned skjermbildet før jeg blir spist opp en gang her. Du, kan du bare... Du, nå er jeg helt nederst. Gå litt mer mot den store klumpen. Ja, men jeg skal komme opp og hjelpe deg. Ikke at jeg kan bidra med så mye, men jeg har 100 masse. Du er så irriterende. Lupp. Lupp. Der er en annen som sover. IM Team Pro. Bort med deg. Kan ikke stå der og sove, vet du. Det nytter ikke. Skal vi se, hvor er du? Er du langt opp, eller? Se her. Jeg fikk en masse hjelpes meg, Sondre. Så bra. Fjerdeplass. Den feeda vi skikkelig bra på. Fjerdeplass. Jeg er under deg. Ja, du, kan du... Hva skal jeg gjøre? Jeg bare går og spiser litt, jeg. Er det noe jeg kan hjelpe deg med, eller? Ja. Hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg har bare 70 masse, vet du, Sondre. Hvor mye er du trenger, da? Mye. Ok, skal vi se. Blir du spist opp, eller? Ja. Jeg offrer meg inn i deg. Klarte du, fikk du noe bedre? Du fikk i hvert fall 100 masse til, men det hjalp kanskje ikke så mye, eller? Jeg er på femteplass. Du er på femte. Jeg offret meg. Jeg kjørte hele massa mi inn i deg. Det var litt kult. Da snakker du teammate. Skal vi se. Nå var jeg langt nede, jeg. Skal vi se. Shit, ass. Du må jo bare ha så jævlig hjelp. Jeg må bare komme meg opp her. Hva skjer, ass? Han er bare så inn i deg, vet du. Jeg må jo finne deg. Der er dere. Der er dere, altså. Sånn, der fikk du en liten en. Du klarer ikke å feede meg. Der. Der skjedde det noe over deg. Ikke ta og... Ja. Du fikk litt hjelp av han, eller? Nei, jeg prøver å få hjelp, men... Ja, jeg har ikke så mye å... Får du noe hjelp av han? Dette er nervepinnen. Ja. Hva skal jeg gjøre, synes du, Sondre? Skal jeg spise mat, eller? Du kan egentlig bare gå rundt. Du, tror du at jeg skal gi deg mat? Jeg tenkte at du kunne splitte den, ja. Ja. Jeg må bare ta og finne, der er en stor gul over meg der. Jeg sitter her og... Jeg targeter det skikkelig. Eller han targeter på en måte meg. Halla? Halla? Ikke ta meg da, jeg er på faen meg. Så her har du 90 masse til. Da har jeg blitt liksom slaven din, ja da. Men det tåler vi. Kan vi se. Jeg kan i hvert fall gå og, ja, ta for meg. Du, splitt deg. Hvorfor det? Du, fyr, jeg jager. Eller som jager meg, splitt deg. Så kan jeg få masse av det, ikke sant? Så... Du er der, ikke sant? Nei, det er sjekke. Shit, jeg må ikke gi bort masse til hele gud og vermen her. Pass deg for den virus som kommer over her. For det kommer virus hele tiden, nei. Nei, hvorfor sitter jeg den veien da? Ok,
Åh, shit, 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 shit. Hva? Gå opp, opp. Nei, jeg døde, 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 så jævlig. Ai, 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 shit, ass. Hvor er du? Hvor er du? Jeg er rød. Ai, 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 ai. Du kan få det. Ok, det var dumt at ikke jeg var større, så klarte å hjelpe deg noe særlig. Og det var innover, der er rød til Sondre. Så er det noe vi kan gjøre her, eller? Jeg tror du blir spist av han der, altså. Ja, men det er jo ikke alt det her igjen, da. Nei, nei, det er ikke det, men jeg tenkte du kunne prøve å redde deg. Ok, greit. Da ble du en stor enn igjen. Ok, yes. Hva sier du? Hvorfor gjør du det der, da? Ok. Nei, shit. Jeg gikk for feil, vet du. Ja, fy søren, du er i en sånn svær digre battle, ass. Oh, der døde du, eller? Hva, hvilken plass var du på? Jeg var på tredje. Du var på tredje? Såpass, ja, så kult. Ja, men det var bra, da. Skal vi ta call it a break, eller? Ja, det er det. Og avslutte? Ja. Ja, den er grei. Yes! Det var bra. Treplass. Ikke gærent. Det må vi si oss fornøyde med, vel? Du har en jobb denne. Du har en jobb denne uka. Eller den her også, etter 2 minutter. Ble det? Såpass. Ja, ja. Nei, hva sier han? Du får huske å trykke liker. Og abonner. Så ses vi en helt annen gang. Ha det! YouTube.